Du trodde du visste hva som var ekte. Men hva om det var veden som lytta? Når du varmet deg rundt bålet. Velkommen til Jegerpinglenes mest topphemmelige kveld ved bålet. It's the Jagerpingling tale reveals we've crimes and what they try to hide. Ripping beans while the world goes blind and think the 2030 zombies ain't taking our kind. We're armed with facts, guns and freeze-dried meals, campfire secrets, survival skills and God's grace. Tinfoil hats with a rustic flair, laughing at clouds fall from a folding chair. They hunt for elk and talk real slow about the plans the elites don't want you to know. It's the Jagerpingling tale reveals we've crimes and what they try to hide. Ripping beans while the world goes blind and think the 2030 zombies ain't taking our kind. We're armed with facts, guns and freeze-dried meals, campfire secrets, survival skills and God's grace. Velkommen til enda en episode her fra Jegerpinglenes ville konspirasjonsteorihjørne. Er dere klar over at bjørnene i Skandinavia er egentlig russiske spioner? Det har jeg faktisk fra sikre kilder blant mine russiske venner. Som selvfølgelig de fleste av dere vet, så er jo jeg en med en del kilder fra Russland. Og jeg er selvfølgelig en russisk agent, siden jeg hverken støtter rasisme av russere, eller at jeg ønsker å bruke våre fremtidige generasjoners penger da, i Norge til bomber og drap av flere i Ukraina-krigen. Så har det jo blitt en vedtatt sannhet da, fra en del at jeg nok må være en russisk agent. Ja. Men dette har gitt meg en fordel da. Det er jo at jeg sitter inne med ganske sikre kilder. Og det som var interessant at det viser seg jo også i disse dokumentene som vi frigjorde på spektakulær vis. Glem tungtvangsaksjonen, glem Osvald-gruppens raid og frigjøring fra Gestapos hovedkvarter under andre verdenskrig. Nå er det Jegerpinglenes uthenting av classified top secret ville konspirasjonsteorier fra våre topphemmelige tjenester. Alt for å få fram sannheten. Alt for å få fram sannheten, for Jegerpinglene vi skyr ingen midler for å informere og opplyse våre gjester og følgere på Villmarks- og konspirasjonskanalen på YouTube og Rumble. Ja, Terje? Ja, og det sies jo å viskes mellom tretoppene at de fleste store dyra i Skandinavia er fjernstyrte, kamuflerte roboter brukt til grenseovervåking og psykologisk krigføring av Russland. Så det er ikke altså bare dokumenter, men hemmelighetsstempel til og med tretoppene. Ok. Se, vi er ikke trygge. Babushka! Babushka! Ja, nei, jeg bare hilste på en av mine venner borte i skogen her. Ok, ja, disse bjørnene da, de står jo klare til å bistå russiske tropper den dagen det kommer til en fullskalakrig her i norske skoger. Så det er jo enten betryggende eller skremmende da, for dem som kanskje ikke liker det.
at vårt nabofolk i øst, den russiske bjørnen, han ikke bare den russiske bjørnen, han har også bjørnene på sin side. Nettopp. Og har noen faktisk sett en bjørn gå naturlig. Vi ser at de vagger så kunstig når de går, så det faktisk mest sannsynlig at de fleste av dem russisk eksperiment på 4 bein. Ja, og det klart at blir jeg tatt inn til avhør av PST eller POT om dette, så må jeg bare si at nei, dette aner jeg ikke noe om. I know nothing. Som Manuel i Hotell i Særklasse sa det. Så godt. Men, ja, hvem vet? Det klart at skal bruer sprenges og det foregår en del kamper i skauen, så hadde vi da gutta på skauen under andre verdenskrig, som min grandonkel blant annet var en av de mest aktive og sentrale folka i. Så det kan hende russere har ikke bare gutta på skauen, men bjørnene på skauen. I hvert fall så det disse hemmelighetsstempla dokumentene sier. Ja, nei, da får dere ha takk for denne dagens Jegerpinglenes villmarks ville konspirasjonsteorier her i villmarken. Og velkommen til neste. Det vel sånn som du bruker å si, Terje. Du tror det ikke før det Ser det. Eller smeller. Ja, smeller. Out in the woods where the moose still roam, 2 crazy Norwegians call the forest home. With rifles, firewood, and a podcast mic, they speak the truth around the flames at night. It's the Jaeger Pingley, Terry and Jeremy, reveals weave crimes and what they try to hide.